er ikke så veldig myke akkurat når jeg er i den posisjonen der. Jeg har bra kjørt altså, folkens. Jeg ser det dere fokuserer meg litt på. Som vanlig. Yes, da kan vi fylle lommen med luft. Jeg kan jo si en ting før du fyller lommen med luft. Ja. Neste tirsdag! Ja, det er litt viktig. Da kommer en treningsekspert på langdistanseløping, Øystein Sylta, og han skal ha økt for oss. Og han vil først holde foredrag og gi oss en god del fine treningstips for folk i vår alder og på vårt ambisjonsnivå. Og så skal han gjennomføre en treningsøkt med oss etterpå. Folk har vært med på dette før. Vi kjørte det samme i fjor. Med gode tilbakemeldinger så anbefales at dere spesielt setter av tiden neste tirsdag til å være med på denne. Det er halvannen time spesialøkt. Klokken 19 begynner vi da. I stedet for 19.30. Og du vil være i klubbhuset, Espen, sant? Ja. Vi begynner i klubbhuset inne med foredrag. Yes, okay. Der kan vi avslutte. Ja, hele neset, hør oss nå.